Okay, we are going to the fast route, that named Nordkapp. Like that one? There is Hurtigruten. Der må vi ha bilde. Hallo. Her ser vi den flotte utsikten. Vi har klatret I fjell. Her det en liten dam. Rørvik, og der står Jasmin og ser på utsikten. Jeg håper ikke å lure meg. What the... Oh no! Oh, you just got punked? Var du skremt nå? Første jeg klarer å få med på film en bæsj. Strå på filmen, bæsj. Se på her. Vent da. Wow. Hallo! Hallo! Jeg tilvar og biler og båter og ulver og klekk.